seg fra et koselig døgn i Mosjøen. Her har det blitt noen overraskelser. Det må jeg si, altså. Og i regnvær forlater jeg Nordland for denne gangen. Og hei, Trøndelag. Men fortsatt dårlig vær. Og jeg stopper på Namsskogan for natta og unner meg en kjøttkakemiddag på Namsskogan familiepark og hotell. Og så går turen videre sørover. Hvor jeg stopper, det aner jeg ikke enda. Vi får se. Nei, vet du hva? Etter at jeg dro fra Mosjøen i går, så har det vært bare regnvær. Så da tar jeg noen mil langs E6-en, vet du. Men etter et tips fra en god bobilkompis, så svinger jeg innom Levanger en tur, ja. Jeg har hørt at Levanger camping er kjempebra, men jeg velger å kjøre helt inn til byen. Og bak kjerka her, vet du, her finner jeg meg en fin plass. Så der er det bare å bli med på nok en liten, trivelig byvandring. Og puben er her, ja. Greit å vite. Dette er en liten by med 10.000 innbyggere. Og det som er spesielt med Levanger er bysenteret, med trehusbebyggelsen som er fredet av Miljøverndepartementet etter kulturminneloven, faktisk. Og Levanger har vært et viktig handelssted siden middelalderen. Denne trivelige lille byen må jo ha en av landets aller vakreste jernbanestasjoner, i klassisk jugendstil. Og se på den plassen her, for de som er litt yngre enn meg. Så ser jeg at det er flere gallerier av ymse slag, og rusler innom Hyggegata og kommer hit litt småsulten. Og jeg bestiller en vlapp med speket elgekjøtt av denne trivelige damen. Jeg heter My. Og My er sommervikar for datteren sin i denne 100% økologiske sjappa. Takk for meg, My. Og så rusler jeg forbi Oscars pub og bar og ser at den ikke åpner før klokka 7 i kveld. Og da blir det galleribesøk i stedet, vet du. Galleri Fenka. Og det skal vise seg å bli en gigantisk overraskelse. Og galleribestyrer Elisabeth Ben Riala tar godt imot meg. Takk for at jeg fikk komme. Det var veldig trivelig. Og her kan du se 50 fantastiske kunstnere utfolde seg. Men hovedkunstneren er jo Puslvanger, da. Det er ingen tvil om det. Og dette huset her, vet du, det er et tidligere fengsel. Og Levanger fengsel fikk klengenavnet Fenka. Så bli med en tur inn på en av cellene. Og her på Fenka var en egen celle for kvinner, med en helt spesiell ekstra lås. Og så opp en trapp og se på det her, altså. For et galleri. Og enda mer Puslvanger, selvfølgelig. Og i bakgården arrangeres det utekonserter, blant annet med tre små kinesere for noen dager siden. Og så er jeg klar for en kaffe og noe godt å tygge på, vet du. Jeg treffer Hege Udby, som driver dette trivelige stedet her. Og Elisabeth fra galleri anbefalte meg kanelsnurrene til Hege, men se på den størrelsen, altså. Så rusler jeg forbi dette huset her med resten av kanelsnurra i en liten pappeske. Den siste autentiske arbeiderboligen her i byen, etter bybrannen i 1897. Fint der, Globia. Og så blir det noen trivelige kveldstimer på Globia og meg i bilen. En ny dag i Levanger. Jeg liker meg så godt her at jeg blir like gjerne et døgn til. Og rusler bort til Hege for en frokost. Og her, vet du, her føler du virkelig at du er på besøk hos Hege privat. Så rusler jeg tilbake igjen til bobilen for å jobbe noen timer. Før jeg avslutter kvelden på Oscars. Og se på det her, altså. Dette er en pub sånn som jeg elsker det. Sånn skal puber se ut. Terningkast 6, spør du meg. På Oscars er oppkalt etter en jernbaneslusk fra Narvik som sto modell for byens rallarmonument. Og bare historien er nok til at jeg tar en øl til. Og glad og fornøyd, vet du, så rusler jeg gjennom Seiersted Park og forbi kjerka og tilbake til hjemmets lune Arne. Etter en flytterskjev rett før jeg dro på tur, så fikk jeg et eller annet i ryggen som jeg sliter med under hele turen. Men redningen finner jeg i Stjørdal, vet du, hos disse to.
og godisen Daroni til høyre gjør mirakler med ryggen min. Så hvis du er stiv i ryggen etter mange timer bak rattet, ta deg en pause hos Vasana og Daroni. Og før jeg reiser videre så tar jeg natta på Vinge Camping, helt nede ved fjorden. I dag skal jeg reise langt. Hvor jeg skal? Helt sør i Trøndelag. Følg med!